Hei og velkommen til en spesial episode her på Black Trout Gaming. I denne episoden så spiller jeg nå The Long Dark. Og grunnen til at dette er en spesiell episode er at vi har fått 100 followers på, eller abonnenter på YouTube. Så det jeg da lager med denne episoden her er en giveaway. Og det du må gjøre for å ha mulighet til å få denne giveawayen er å gå inn på enten YouTube, Twitch eller Twitter, brukeren min, og finne ut hva den lengste perioden jeg har klart å overleve i The Long Dark. Og det du må gjøre for å være med er å abonnere på YouTube-kanalen, selvfølgelig. Og deretter må dere sende inn en mail til meg på blacktroutgaming@gmail.com med svaret på hvor lenge jeg har overlevd i The Long Dark. Jeg vil legge mailen i under filmen her. Jeg skal bare, så får vi se. Jeg vil da trekke i en egen spesialepisode litt senere med alle de som har sendt inn riktig svar. Så svaret det finner dere på enten Twitter, Twitch eller YouTube. Og eneste kriterien er at dere abonnerer på YouTube-kanalen. Jeg skal forklare reglene også i beskrivelsen av videoen. Jeg kan i hvert fall forklare kort hva The Long Dark går ut på. Og det er at du havner i skogen uten noen ting. Så du må gå rundt og klare å finne deg mat, finne rifle for å skyte dyr, så du får mat. Du må samle ved, fyre bål. Så nå fikk jeg en jakke. Du må finne masse forskjellige ting da, for å klare å overleve. Så er det om å gjøre å overleve lengst mulig. Dette spillet er fortsatt bare i alfa. Så etter hvert så kommer det også en story mode. Men den har ikke kommet ut enda. Så nå har det bare kommet to forskjellige kart som vi kan spille på. Der spiller jeg hatt ganske mye moro med. Og jeg har hatt noen lange netter med dette spillet her. Så jeg tenkte at det kan være et spill jeg har lyst til å dele med dere i en giveaway når jeg nå fikk bikka 100 abonnenter. Det hadde jeg aldri trodd til når jeg bare startet med her for moro skyld. Så da må jeg bare få lov til å si tusen takk til alle sammen som har abonnert på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Det gjør det enda morsommere å fortsette med dette. Så takk for at dere så denne episoden her. Så håper vi at det er du som stikker av med et eksemplar av The Long Dark. You're gonna die!